Kjære prestosianere og borgere av Sandefjord. Årets 17. mai-komité har funnet det for godt å flytte avslutningen av barnetoget til badeparken. Der nede, blant ivrige søramerikanske ballongselgere, ved et støyende tivoli, hvor en kan beskue sterke menn og kvinner med hår mellom brystene, knatrende kruttlapppistoler og pølser fulle av svineinfluensa. Er det der nede at våre barnebarn og unge med følsomme sinn skal få sin nasjonalfølelse, sin tradisjon og stolthet om fedrelandet? Dette landet har all bjerget med sin kjempe. Alle de andre 20 årene, tusen takk til alle de frammøtte, at de vil komme og høre på oss og se på oss. Fantastisk dag fra morgen. Nå kjenner jeg på stemmen min at det en ting jeg må gjøre, og det å komme meg hjem og vrenge. Jeg synes det gikk bra, men jeg synes det kunne vært litt kaldere ute, for jeg ble så veldig varm. Det jo forferdelig bra vær, og det jo ikke så gøy. Men ellers gikk det bra, synes jeg. Hva synes du? Jeg synes det ble bra. Ja, så fint. Da jo vi fornøyd. Som fagansvarlig på fanebæring og som en selvskreven lederfigur i koret, så må jeg jo også si at i år var det spesielt vanskelige forhold. Dette med marsjering i forskjellige takter skapte stor uro i de bakre rekkene. Nei, fremste rekken klarte vi selvfølgelig å holde takta, men vi merket vibrasjonene bakover at de var veldig ujevne. Og det vil nok være sånn at neste år så må vi legge opp et litt lettere program, der alle går i én takt. Det tror jeg en fordel. For øvrig så vil jeg si, gudene på vår side enda et år. Takk for i år.